1, 2, 3, 4! Linda, hvor du? Uten deg så følte jeg smerte. Hva det? Hva hender? Du trippet inn som en frisk vind i mitt sinn. Du slik deg rett inn i mitt hjerte. Wow! Wow! Dette den kuleste festen noensinne! Hei, Vanessa, har du gjort alt dette selv? Vel, faktisk er det faren min som har gjort det. Med litt hjelp fra Nebdyr Perry. Tusen takk, Nebdyr Perry! Har du gjort alt dette for meg? Vel, jeg fikk jo litt hjelp. Vi er klart for live-opptak på skjermen og skiftbildet. Jeg prøvde å skjule hva jeg følte for deg. Du ga meg en forferdelig smerte. Men som en ninja-figur, du fjernet min smertemur. Og snek deg rett inn i mitt hjerte. Det er mora mi. Oh yeah. Ikke bare stå der, kyssene. Gratulerer med dagen, kjære. Kom igjen, alle sammen. Hva hører dere nå? Hei, Vanessa. Er det farlig nå på den raketten? Det går nok bra. Han flyr hele tiden. Men han gjorde i hvert fall en kul jobb med denne festen. Ja. Ja, han gjorde vel det. Takk, far. Du fikk det endelig til. Takk, da tar deg ned i repere! Vent, er det lov, Henkel? Takk for oss, alle sammen!